Trond, den kler meg. Det gjør den. Dette her er liksom det industrigulvet. Den matte biten oppå her. At den er sort. Dette er kult. Vi er stolt. Du er blitt en av de mest kjente profilene på design, på nytenkning, på dette. Og så at du velger en sånn bil, synes vi er en stor ære. Derfor har vi valgt å inngå et samarbeid med Halvor Bakke og hans team. Og klart det. Dette er en av de bilene han skal få prøve ut i år. Og så skal de komme etter hvert så nye modeller av hva som skjer. Og vi kan vel si det at du ble jo lagt merke til denne bilen. Ja, det håper jeg virkelig. Jeg elsker kvalitet, jeg elsker ting som ikke alle andre har. Jeg er ikke som alle andre, og det vil jeg skal gjenspeile bilvalget mitt også. Og det å kunne ha en bil som er røff, barsk, på eventuell oppussing, hvor jeg er mye ute på, i skaven og på fjellet, så er det perfekt. Og ikke minst all vanlig kjøring man gjør også. Så det er liksom... Og så vil jeg synes. Jeg synes det er gøy å synes. At folk kikker etter bilen min, jeg elsker det. Kom her, skal jeg vise dere noe som er veldig kult. Den her, boksen, inni her, sånn, forstår du, her skal det stå fire hverdagsbobler til kjøling konstant. Når man har parkert for dagen, så er det alltid kalde bobler å servere, eller for den som har sittet på i bilen. Altså, her, dere har tenkt på alt. Nå har vi kjent hverandre i et par år, siden vi solgte første bil til deg. Tre år. Tre år. Jeg har hatt Velaren min i 2,5. Ja. Så kommer du til Bergen igjen? Ja, det er en glede hver gang å komme til Bergen. Vi har jo blitt venner, og det er veldig, veldig hyggelig, og setter jeg stor pris på. Så det synes jeg er ordentlig hyggelig. Da er det enda hyggeligere å få lov til å handle bil og gjøre samarbeid med dere og de flinke gutta du har her på butikken. Det er en ting jeg har lyst til å ta frem, for vi har jo vært gode på å lage fester, gjøre ting, engasjementer, invitere blant annet deg som trekker mer mennesker enn noen annen person har gjort inn i våre lokaler når vi har deg som foredragsholder. Nå er vi inne i et spesielt år, men vi kan vel love at dette skal vi ta opp igjen når det normaliserer seg. Så fort vi har mulighet så skal vi samle folk og spre glede og inspirasjon. Selvfølgelig skal vi det.